God morgen, alle sammen. Det er siste fredag i måneden. Og derfor så er det veldig hyggelig å ønske velkommen til lederens verktøykasse. For noen av dere, kanskje siste dagen i vinterferien. For noen siste dagen før vinterferien begynner. I dag skal vi snakke om hva vi har lært av det å ha vært nesten utelukkende på hjemmekontor i snart et år. Og da er det spørsmål, hva har vi lært? Og venter vi egentlig bare på å komme tilbake til kontoret? Det er det store spørsmålet. Og da kan vi jo også spørre, hva har skjedd med oppgaveorienteringen vår? Hva har skjedd med relasjonsorienteringen? Og hva har skjedd med endringsorienteringen i organisasjonen og i den gruppen vi jobber i? Til å snakke om dette her, så har vi fått Anne-Berit Svanberg, som er førsteamanuensis i Institutt for ledelse og organisasjon. Anne-Berit har tidligere etablert og ledet det vi på BI kalte Learning Lab, som var det stedet der vi eksperimenterte og utviklet mye av den teknologien og mye av den erfaringen og kompetansen vi har på å bruke Zoom og andre ting på forelesninger i læringssituasjoner i dag. I dag er Learning Lab integrert i biblioteket og blitt en del av det som vi kaller bibliotek- og læringssenter. Da skal jeg egentlig ikke bruke mer tid på introen, så jeg gir ordet til deg, Anne-Berit. Vær så god. Tusen takk for det, Inge-Jan, og hei til alle dere som nå har tatt plass foran en eller annen skjerm et eller annet sted, for sånn er det jo blitt. For meg så er det å få være med på lederens verktøykasse litt som å komme hjem. Jeg er jo så heldig og jobber i BIs fantastiske kunnskapsbygg i Nydalen. Og jeg pleier å snike meg inn, det er ikke alt jeg melder meg på, men jeg pleier å snike meg inn på lederens verktøykasse så ofte jeg bare kan. For her er det jo kjent folk, og det er god stemning, og ikke minst så er det kunnskapspåfyll fra gode kollegaer. Jeg gikk ut fra BI som siviløkonom i 1986, så jeg er jo del av alumni da. Jeg har jobbet på BI siden 2000, ja, og i ulike stillinger da, som, både som faglig og som leder. Og nå, akkurat nå så er jeg faglig leder for Short Learning Modules, som er korte digitale kurs, hvis dere så det i innledningen på videoen her. Så er det korte kurs med spennende innhold for etter- og videreutdannelsesmarkedet spesielt, og det er jo et av BIs svar da på arbeidslivets behov. I dag så skal vi snakke om arbeidsplassen vår. Den er viktig. Den er viktigere enn vi kanskje har tenkt på før 12. mars i fjor. Den omfatter jo omgivelsene våre, de fysiske og de virtuelle omgivelsene våre, og den legger til rette for relasjoner i form av både ledelse og kollegaer og medarbeidere. Og selvfølgelig så skal arbeidsplassen vår fasilitere arbeidsoppgavene våre, hvordan vi skal utføre, måten vi skal utføre de arbeidsoppgavene på, og hvordan vi skal finne støtte til å gjennomføre det og bli støttet underveis. Datoen er 12. mars. Og vi hadde jo ikke noe valg. Hjem skulle vi, og hjem skulle jammen bli en ganske lang stund. De som ikke hadde lært seg Teams og Zoom og dokumenter i skyen og andre samarbeidsverktøy, digitale samarbeidsverktøy, de fikk en veldig bratt læringskurve. Jeg synes at Nettavisens illustratør Siv Grete Bøhn Pedersen, hun har tegnet et bilde som nok mange, kanskje alle, kan kjenne seg igjen i på en eller annen måte. Enten det der handler om kaoset som tok form rent fysisk med hjemmeskole, hjemmekontor, og her har hun fått med hamstring av dopapir også, eller i form av et jobbmessig kaos da, med nye verktøy, relasjoner på en annen måte, og oppgaver og medarbeidere som skulle gjøres remote. Det har vært mye nytt, mange restriksjoner som har kommet og gått, mye frustrasjon, vi har kanskje mange av oss følt litt på isolasjon,
Men the good thing is, synes jeg da, det at vi har da faktisk også lært oss å bli ganske løsningsorienterte fra arbeidsplassen vår. Og det kanskje som kjent at det krise at innovasjonen, kanskje ikke akkurat blomstrer, men i hvert fall så presses den kanskje frem. Vi må finne løsninger. Og jeg helt sikker på at dere kan tenke på tilbake gjennom det siste året nå, på flere situasjoner som dere har tenkt at «Oi, dette gikk jo egentlig ganske bra. Dette ble en god løsning». Nå har jeg tenkt til å invitere dere inn, for i dag så blir det noen refleksjoner. Jeg har tenkt å bedre om å være med og bygge en ordsky på menti.com. Mange kjenner nok dette verktøyet fra konferanser og kanskje fra BI-kurs også. Tenk litt på hva det du tar med deg fra det helt spesielle, veldig opplevelsesrike året på godt og vondt, som vi har vært igjennom. Hva det du har lært? Hva du tar med deg videre den dagen som samfunnet gjenåpnes? Veldig glad om du vil være med og bidra med tre ord. Og da har vi en kode her som dere kan bruke. Og så får jeg hjelp av Fredrik til å styre den ordskyen, så den skal hoppe opp etter hvert som dere har begynt å legge inn noen ord. Hva tar dere med dere den dagen samfunnet åpner? Og da det jo litt med arbeidsplassen som fokuset i dag. Se her hopper det opp. Ja. Hva tar du med deg? Ja, det i hvert fall ett ord her som står ganske fast. Supert. Tusen hjertelig takk for at dere har vært med på å bidra til denne felles refleksjonen. Det jo et ord som helt tydelig kommer fram her, og det jo fleksibilitet. Det jo kanskje den positive delen av dette året her, at vi har opplevd det, at fleksibilitet på jobben, det mulig å gjennomføre. Og det kommer jeg litt tilbake til i senere i dette innlegget da. Så er det klart hjemmekontor jo absolutt, jeg vet ikke om det men et positivt eller negativt fortegn som dere har der, men i hvert fall så ta med seg det at å kunne ha et godt hjemmekontor og kunne jobbe hjemmefra. Jeg tolker det som at det derfor den har kommet så stort opp. Og det at digitale møter har fungert, vi har klart det, vi har lært oss både Team og Zoom, og vi har lært oss faktisk å ha relasjoner via nettet. Så det digitalisering, effektivitet, flott, muligheter, digitale muligheter, samarbeid. Også et ord som jeg synes spesielt veldig viktig, og det jo dette med tillit. Det at vi, når vi jobber digitalt, så vi nødt til og gi hverandre tillit. Lederen må gi oss tillit, og vi må også gi tillit til våre kollegaer og til vår leder. Dette synes jeg var superfint. Denne ordsyn skal dere selvfølgelig få sammen med referanser og slikt over helgen. Kommer det, for de som ønsker det. Ja, hva det vi egentlig har lært? Så det var jo, dette bare noen bilder fra det som mange har kastet seg over disse hverdagstipsene.
Og det har vært kjempenyttig, det har vært veldig nyttig å følge med på de, fordi at faktisk så har vi jo lært litt av hverandre da, når vi har måttet tråkke denne løypa sammen. Og her har virkelig mange, alle aviser har, KK blant annet, og den nettavisen er mange som har tipset oss om, om at du kan ha på joggebuksa hvis du bare har en pen skjorte over, over bordkanten. Så, så her har vi hatt mange forskjellige typer tips. Etter hvert, særlig høst, så begynte også arbeidsgiverne å se noe som de måtte tenke på. Og det var jo dette her med at man ble faktisk ganske trøtt av disse skjermene. Og det ble stadig mer snakket om, dette med, med Zoom eller Teams trøtthet. Vi hoppet fra det ene møtet til det andre uten å klare å ha ett minutt imellom. Så da plutselig i høst så begynte jo arbeidsgiverne å tenke, nå må vi innføre faktisk kortere møter. Du får bare booke møter i 3 kvarter, du, får, du må ta lunsjpause og gå gjerne en tur. Og noen arbeidsgiver har til og med tilbudt trening i arbeidstiden via, via Zoom eller Teams. Sånn at plutselig så ble det veldig viktig også for arbeidsgiverne å tenke well-being for de ansatte. Så i forbindelse med i dag så har jeg funnet fram til noen rapporter og noen artikler, og så har jeg snakket med mange kollegaer og noen venner, og så har jeg prøvd å reflektere litt grann over hva jeg også tar med meg når vi ser fremover nå. Jeg synes jo at det er mange flere spørsmål enn det er svar, men så er det den gode tingen med spørsmål, det er at det skaper refleksjon, sånn som vi driver litt med her nå, og dialog. Så hvordan blir nå den nye arbeidsplassen vår? Med alt det vi har lært om digitale verktøy, hjemmekontor, relasjoner og fjernledelse. Hvilke nye vaner har vi fått? Tenk litt gjennom, hvilke nye vaner har du fått? Vil vi tilbake til det åpne landskapet? Hva var det som var bra med det åpne landskapet? Dette er ting som jeg tror vi alle har tenkt masse på siste året, og som vi nå tar med oss videre. Dette her, det er da mitt hjemmekontor. Og jeg må jo helt ærlig innrømme at selv om jeg har det ganske fint der jeg sitter, og har bøkene mine, og jeg har PC-en min, og jeg skriver litt, og har utstyret som jeg trenger, så lengter jeg jo etter å være sammen med mine kollegaer, på et møterom. Jeg lengter etter å ta et glass vin med dem etter jobbetid. Kanskje le sammen med noen venner på en konferanse. Det er det jeg lengter etter. Alt dette her tenker jeg tilbake på som gode ting som jeg ikke har i dag. Men ville jeg vært dette året foruten? Helt ærlig så var det litt godt å lande 12. mars. Og det gjorde meg ingenting å avbestille vårens og faktisk høstens etter hvert jobbreiser og privatreiser. Det gjorde meg ingenting. Det var egentlig helt greit med det lille rommet. Men hva med de daglige relasjonene på jobb og privat? Jeg har jo lært meg at det er helt greit å starte møter med litt småprat. Det kan virke litt kunstig noen ganger, og ikke minst er det kunstig for meg å stå her og snakke inn i et kamera. Men dette er ting som vi bare må prøve, vi må utfordre oss, vi må gå litt ut av den komfortzonen. Og som en god venninne av meg som også er leder sa, vi ledere, vi må ta oss tid til sånn hverdagsprat på Zoom og Teams. Vi må både by på oss selv, vi må bli kjent med medarbeiderne våre. Hvis vi ikke gjør det, hvis vi ikke skaper det rommet for småprat, så blir det veldig vanskelig å bygge relasjoner. Og igjen, det veldig viktige med tillit. Du vil jo gjerne som leder at medarbeideren din skal kunne ta kontakt med deg når som helst, og hvis det er problemer. Og samtidig som medarbeider selv, så vil du veldig gjerne
ha en relasjon til din leder som gjør at du tør å ta kontakt. På privaten så var vi venninnene, vi var ganske raskt ute med å etablere ukentlig strikk og drikk. En time der skravla går fortsatt om absolutt alt og ingenting, sammen med et glass bobler og gjerne et strikkpar. Det faktisk en god trening i hverdagsprater på Zoom eller Teams, for det jo det med teknologien, det litt sånn, du må ta litt turns, for det at hvis alle skravler munnen på en gang, så vet vi hvordan det går. Det sikkert mange som har prøvd å synge bursdagssang via Teams og Zoom dette året som gikk, og vi vet jo at det ikke akkurat nødvendigvis veldig enkelt. Og vi som forelesere da, vi har også måttet utfordre oss på nye måter å fasilitere læring på. Jeg har utfordret meg på å drive med lederutviklingsprogrammer via Zoom, og jeg ser at det mulig å få til. Det viktig da, når du skal gjøre det, å ikke sette strøm på forelesningen. For det ikke noe mer kjedelig som finnes enn en Zoom-forelesning som bare et opptak av en tradisjonell forelesning i klasserom. Vi nødt til å tenke nytt om hvordan vi leverer, i mitt tilfelle, da, tjenester til studentene, hvordan vi skal fasilitere læring og designe opp ut fra det mediet som vi har tilgjengelig. Og dette vil jo da gjelde i veldig mange andre tilfeller. Så jo, en litt sånn hverdagsinnovasjon, det tror jeg vi mange har jobbet med. Og at dere alle har eksempler, gode eksempler på at dere har faktisk vært litt innovative det året som har gått. Det mange aspekter på vår arbeidssituasjon og på covid. Så jeg har kommet til å si litt grann nå om ledelse, relasjoner og læring, som jo var tema. Hvordan er det å være leder og bidra til ledelse fra hjemmekontoret? KPMGs Ove Mathias Lind, han hevder at minst 4 av 10 medarbeidere vil fortsette med fjernkontor i de nærmeste årene. Pandemien den har gjort dype og varige endringer i arbeidsmønstrene våre, og det de peker på da i sin Global HR Pulse Survey, så peker de på at HR-funksjonen som en sentral støttespiller i krisen, de var veldig aktive, de har vært veldig aktive med å sikre well-being for medarbeiderne, litt som vi snakket om i sted, at arbeidsgiverne måtte ta tak i dette her med å passe på at arbeidsstokken på hjemmekontoret har det bra, støtte fjernlederen i sin nye rolle, og ikke minst å bidra til også hvordan vi kan fremme en god digital arbeidskultur. For det jo det vi har hatt siste året. Og de mener også, han Lind mener også, at på sikt vil også kanskje HR-avdelingen bli en veldig viktig medspiller for den digitale transformasjonen på arbeidsplassen. Så nytt, litt sånn renessanse for HR-rollen. I vår så hadde Donatella Paoli her på BI, hun hadde et innlegg, det var i begynnelsen av april, tror jeg, som mange av dere sikkert fikk med dere. Det var vel et av de første webinarene av lederens verktøykasse. Hun snakket om det å lede fra hjemmekontoret og viktigheten av tilstedeværelse. Hun har bakgrunn i forskning på blant annet virtuelle team, og hun anbefalte oss den gangen å fokusere på relasjoner. Veldig viktig å få til gode relasjoner digitalt. Bli mindre kontrollerende som ledere, og mer til stede. Og hun sier også noe som jeg mener er viktig for ledelse generelt, det er nemlig det at ledelse må samskapes. Ledelse det skjer i møte mellom leder og medarbeider. Og derfor så er det enda viktigere for fjernlederen å se sine medarbeidere. Det er mange måter å gjøre det på, men du må ha det fokuset. Heldigvis så hevder jo forskerne at hjemmekontoret ikke gjør oss mindre produktive. Det er jo good news da, for oss som liker å jobbe litt hjemmefra. Men vi må gjøre de riktige tingene, og få til
gode arbeidsmetoder. I den artikeln her som Digi.no har utgitt, så beskriver SINTEF-forskeren Brede Mo hvor viktig det med riktig kommunikasjon og gode møteregler. For eksempel så mener han at vi ikke trenger å bruke mye tid på statusinformasjon og vanlig informasjon på møter, men at det bør distribueres, sånne ting kan distribueres utenfor møte. Og så er det viktig å bruke video i de digitale møtene. Det er viktig å se hverandre, se kroppsspråket, se hvordan vi reagerer. Møtene bør være under 10 deltakere, helst under 10 deltakere, for å kunne diskutere, idégenerere og løse problemer sammen. Og det er viktig å passe på at alle kommer til ordet. Så heldigvis, dette her er det begynt å forskes på. Dette med produktivitet på hjemmekontoret. Så har vi en kronikk her som har stått i Stavanger Aftenblad av Steinar Larsen, som støtter Donatella i dette her med at det er viktig at sjefen nå gir slipp, må gi slipp og gi mer tillit. Og der nevner han eksempelet med Telenor, som har besluttet at alle de ansatte faktisk skal få velge om de vil være på kontoret fysisk eller jobbe fra et annet sted. Dette her utfordrer jo selvfølgelig de klassiske organisasjonshierarkiene, og de står kanskje litt for fall. Og nye kompetanser melder seg jo selvfølgelig. Hvis vi skal jobbe mye hjemmefra, så er det klart at vi alle trenger å bli bedre og ha et fokus på dette med selvledelse. Ja. Hvordan er det hvis mange av oss kommer til å jobbe remote, sånn som tilfellet Telenor og mange andre arbeidsplasser? Hvordan skal vi gjenskape kaffemaskinen i digital versjon? Eller korridorpraten? De kjappe avklaringene og de nyttige opplysningene. Hvordan skal vi få dette til digitalt når arbeidsplassen vår kanskje blir mange remote, noen på arbeidsplassen, vi får hybride løsninger, vi får kanskje noen innenfor, de som på arbeidsplassen, fysisk arbeidsplassen, får med seg ting som ikke de som sitter og jobber hjemmefra gjør. Hvordan skal vi få dette til å fungere, sånn at faktisk kaffemaskinpraten kan gjenoppstå hybrid og digitalt? Ja. Jeg tenker at det er mange, vi har fått mange erfaringer og mange nye vaner med å jobbe hjemmefra. Vi kommer til å ta med oss mange av disse videre. Og hvis vi husker så langt tilbake, hva var det egentlig som var bedre pre-covid? Var det det uformelle møtet mellom mennesker og gode kollegaer? Var det det å ha en egen arbeidsplass som sto der som vi forlot den i går? Var det et eller annet med reiseveien som gjorde at det var fint? Det er også noen ting vi må tenke gjennom. I rapporten Workplace Trends for 2025 så beskrives det 10 trender. Og derav et stort fokus, en av trendene er et stort fokus på medarbeideren. På samme måte som helsevesenet setter pasienten i fokus, så vil den nye arbeidsplassen få medarbeideren i sentrum. En viktig, viktig ressurs i fremtiden. Videre så peker en trend på dette med omskolering av lederen, for lederrollen kommer til å bli veldig annerledes. Og så er det dette med en arbeidsplass som er såkalt omnipresent. Altså det vil si at arbeidstaker kan jobbe fra mange steder og mange kanaler og til ulike tider. De peker også på dette med distribuert makt basert på tillit og autonomi. Dette er en rapport som jeg også legger lenke til, som dere får da tilsendt senere. Den er ganske morsom å lese for de som er nysgjerrig.
Ok, la oss reflektere litt til over dette her med arbeidsplassen. Men nå må vi tenke, hva det som kommer til å beskrive arbeidsplassen vår når samfunnet gjenåpner? Hva tenker du vil beskrive arbeidsplassen vår når samfunnet gjenåpner? Gå til Menti, bruk samme kode hvis du ikke allerede inne der. Skriv tre ord, og la oss reflektere sammen om hvordan ser arbeidsplassen vår ut når samfunnet åpner. Det er herlig, det er veldig fint å vite at det sitter noen der bak denne her, dette svarte kamera. Jeg ser ingen mennesker, men nå ser jeg jo at det er noen mennesker der ute. Det er veldig inspirerende for meg også. Ja, fleksibel og fleksibilitet. Det er kanskje det ordet som vi tar med oss inn også på den nye arbeidsplassen. Mindre reising, ja. Det er vel en vane som vi mest sannsynligvis vil tillegge oss. Vi kommer nok ikke til å dra til London for et 2 timers møte lenger, min hypotese. Men vi vil jo gjerne se menneskene i London, så vi må kanskje dra til London og møte dem innimellom. Selvledelse blir viktig fremover. Hybride løsninger. Og det er ikke bare vi som har jobbet litt med hybride løsninger i undervisning. Det er veldig vanskelig å gi de studentene som sitter hjemme den samme opplevelsen som de som sitter i auditoriet. Så det vil det jo bli på hybride møter også. De som sitter sammen på et møterom vil ha en annen opplevelse og tilgang på noe annet enn de som sitter hjemme. Så her må det jobbes med å finne enda bedre teknologiske løsninger, og vi må jobbe med å finne gode metoder for å være sikker på at alle er med. Det er det det handler om, sikre at alle er med. Og mitt bidrag til akkurat det i dag var jo det at jeg ønsket at dere skulle være med meg og reflektere, slik som dere har gjort med denne WorldClouden. Tusen takk. Dette synes jeg var ikke uventet, men det er jo fint at vi ser at vi tenker litt i samme baner. Tusen takk for bidragene. Jeg tenkte nemlig at jeg skulle prøve meg på en liten oppsummering, da. Hvilke verktøy, arbeidsmåter og ledelsesfilosofier blir med oss videre i det som blir en ny normal i arbeidslivet når vi en dag gjenåpner samfunnet? Det var et spørsmål vi hadde med oss i innledning eller introduksjon til denne lederens verktøykasse. Hvis vi tenker på de nye måtene å jobbe på, det beste fra to erfaringer. Og da må vi ha i bakhodet, endring nok blir den nye normalen. Det er nok noe som kommer til å bli status. Fleksibilitet i tid og rom. Altså den norske arbeidslivsmodellen, hvor nordmenn elsker den balansen mellom jobb og fritid. Den blir bare, kommer så til syne, synes jeg, i dette her med at vi som dere også har respondert på i to ordsyn nå, dette med fleksibilitet. Vi er kjempeopptatt av det, og det er nok også veldig norsk kultur. Men dette handler jo også om personlige preferanser. Vi er ulike skrudd sammen, og vi har ulike behov. Dessuten så tror jeg vi kommer til å synes det er fint å kunne for eksempel ta en skitur i dagslys, vi som tross alt bor i en del av verden hvor vi har ganske mørkt i vintermånedene. Det å klare å få syke barn, familieliv til å rett og slett gå ihop.
Jeg tror dette noe som medarbeidere setter stor pris på, og jeg tror ikke produktiviteten vil gå noe ned, fordi om arbeidsgiver tilrettelegger for stor fleksibilitet i tid og rom. Og så det dette med verdien av å samles fysisk. Den tror jeg at vi kommer til å sette ekstra pris på det. Vi kommer til å tenke oss nøye om hva slags typer fysiske møter vi skal ha. Vi kommer til å tenke mye på det og prøve å finne ut når er det vi bør møtes. Hva kan vi gjøre virtuelt? Når bør vi være samlet fysisk? Og som vi har vært innom flere ganger i dag, det er jo dette her med skal vi jobbe mer remote og på forskjellige steder, så er det klart at dette med autonomi og tillitsbasert ledelse er kjempeviktig. Og så er det dette med personlig teknologi og nettilganger. Det har jeg ikke tatt opp før, men jeg har tenkt en del på det selv, at det er jo så kjempeviktig at de som sitter på hjemmekontoret har tilgang til god teknologi, god nettilgang. Og for å få produktiviteten på topp, så må faktisk arbeidsgiver se det og passe på at de medarbeiderne har tilgang på godt digitalt utstyr. Det er en veldig god investering for arbeidsgiver. Da skal vi gå inn for landing her. Dette her, det var en lørdag for noen uker siden jeg kom over en papiravis. Det har forstått en vane jeg endret tilbake i 2013. Denne artikkelen lyste opp, og så tenkte jeg på dagens innlegg. For dette er jo kanskje en drøm for mange som nå kan gå i oppfyllelse. Jeg måtte også tenke på en kollega av meg som jeg jobber tett sammen med, en ire som bor i Berlin. Men han dro 3 måneder til La Gomera i vinter og jobbet derfra og hadde sin workation. Med virtuelle bakgrunner så vet vi jo ikke engang hvor hverandre befinner seg. Hyttekontoret ble jo veldig raskt en hit. Og med disse såkalte omnipresent arbeidsplassene så er det klart at vi nå kanskje kan realisere drømmen om å flytte hjem til vår barndomsdal eller et eller annet eksotisk sted. Jeg tenkte å avslutte nå med for det første å takke dere så mye for at dere faktisk bidro inn her. Det var veldig morsomt. Vi som er her i studio, vi synes det var veldig stas at dere ble med på det. Og så har jeg tenkt å avslutte med en saying av William Arthur Ward, med noe som vi kanskje alle kan ta til oss. Pessimisten klager over vinden. Optimisten håper at vinden snur. Realisten justerer seilene. Da takker jeg for meg så langt, og så er det faktisk tid for spørsmål, hvis noen har noe på hjertet. Det er et veldig interessant spørsmål her, som en anonym sier. Hvordan tror du pandemien og hjemmekontoret har påvirket de som ikke kan gjøre jobben digitalt, som for eksempel bygg og anlegg? Har vi skapt et skille i samfunnet her? Distanse fra ledelse. Jeg synes du gjør en veldig god refleksjon. Dette har jo ikke vært fokuset på akkurat dette innlegget. Da. Vi skal for all del ikke glemme alle de som også har vært permittert i denne perioden, nettopp på grunn av at de har jobbet i hotellbransjen, reiseliv og så videre. Jeg har ikke noe godt svar på akkurat det. Men jeg synes du gjør deg en god refleksjon. Kan det skapes et skille i samfunnet? Så spør Lars Haug, han spør, når ting normaliserer seg, hva vil det være viktig å ha fokus på? Ja, vi har vært innom flere ting. Og det handler jo da, som dagens tema var, litt da om ledelse og hvordan man skal omgås sin leder og leder omgås sine medarbeidere. Jeg tror at selv om vi tar inn over oss og arbeidsgiver tar inn over seg det store ønsket om fleksibilitet, så er det noe med å få til den tilstedeværelsen. Som Donatella de Poella er opptatt av.
veldig viktig at både medarbeidere og ledere til stede, og at vi vet om hverandre, enten det digitalt eller det fysisk. Jeg tror det et ganske godt stikkord når det gjelder det. Fokus på tilstedeværelse. Ja, fortell mer om hvordan ledere kan forberede seg for hybride løsninger. Ja, det håper jeg faktisk. Jeg så et annet spørsmål her om BI har forskning på dette, og jeg håper at vi skal få litt mer forskning på dette her med hybride løsninger, for der tror jeg det veldig lite. Vi alle har jo opplevd det å ha i noen som sitter på Skype inn i møterommet, og vi vet at det fungerer ikke så veldig bra. Det greit hvis du for eksempel har sykt barn og måtte sitte hjemme, så har det jo vært en god løsning på det problemet. Samtidig så for å få de ordentlig gode møtene, så synes jeg ikke, jeg har ikke opplevd at det har vært god nok dynamikk i disse hybride møtene. Men så jeg tror at det her må nok bare ledere da, hvordan de kan forberede seg for hybride løsninger. Jeg tror de må tenke godt igjennom hva slags type møte det skal være, hva slags type problemer eller utfordringer skal vi løse, hva agendaen på dette møtet, og tenke godt gjennom om det egner seg for et hybrid møte. Jeg tror det må være litt svaret på det. Og det det flere som spør om også, litt dette her med hvordan skape gode møter når noen er sammen på kontoret og noen jobber hjemmefra. Jeg tror vi kommer til å gå inn i en eksperimentell fase nå på det. Og så håper jeg da at noen av mine kollegaer på BI kan begynne å forske på det, sånn at vi kanskje får noen svar på det også. Ja, så du nevnte litt om at pandemien kanskje er med å drive innovasjon. Kan du si litt mer om det? Ikke sant? Kriser utløser jo innovasjon. Altså vi kunne bare drømt om for et år siden at vi skulle tilby så mye undervisning på nett. Jeg har jo jobbet med online education i mange år. Jeg har ikke jobbet med Zoom-undervisning. Det to veldig forskjellige ting. Men jeg tror at selv om vi nå i første omgang satte strøm på forelesningen på Zoom, så tror jeg at både studenter og forelesere, dette et eksempel, studenter og forelesere, de opplever at dette ikke bra nok, dette må gjøres annerledes, vi må tenke på de mediene vi har, de verktøyene vi har, og så må vi designe tjenestene våre ut ifra det. Og jeg tror kriser er jo, vi er opptatt av å finne løsninger, og vi har jo sett da, alle restaurantene som har begynt med takeaway, og altså, man er hele tiden ute etter å løse de nærliggende problemene. Og det var det jeg tenkte på rundt dette med innovasjon i forhold til en pandemi og en krise. Og her har Rolf et statement, tror jeg. Hvordan skal man skape samhold på en omnipresent arbeidsplass? Hybrid fredagskake blir så vanskelig. Veldig godt poeng. Kjempegodt poeng. Vi er sosiale dyr. Vi liker å samles rundt noen gode vaner, fysiske vaner, som enten det er fredagskake, eller det er lønningspils, eller hva det er. Så, jeg tror det er også noe som vi skal ut og eksperimentere mye, mye mer med når samfunnet åpner seg mer. Når vi blir litt mer mobile, tross alt, og at vi finner løsninger på det. Det er jeg helt sikker på. Så optimist er jeg. Jeg lurer på om vi skal lande litt med det. Jeg synes at vi skal holde optimismen oppe nå. For jeg tror sammen så får vi til veldig, veldig mye. Og da vil jeg bare takke igjen for at dere har fulgt med på lederens verktøykasse, og jeg i siste fredag i mars, da kommer min gode kollega Pål Rasmus Hilseth, så da kan dere glede dere til det. Da sier jeg god helg og god vinterferie.